Ja, faen, altså, men hvem er liksom gjennomsnittskjøp? Hva er den typiske kjøperen på 20 år nå? Altså, hvem er det? Er det en mann 36 eller sånn? Nei, mann 51. Nei, 63 med det? Mann 51. 51? Ja. Ok. Det er, og så bor de... Nyskilt? Ja. Er det det? Nei, ikke nødvendigvis, men det er... Jeg tok faktisk en sånn demografigreie senest i går. Det var rart å skulle spørre om akkurat det nå. Men ja. Det er mann 51, og så bor de i snitt i de dyreste byggene nå, vil jeg merke. I 8 år. I 8 år, ja. Og så har du, ikke sant, på det som er litt kult med Kjøben, det er jo at, bortsett fra at det er Norges dyreste boligområde, så er det samtidig det stedet i Norge hvor kvadratmeterprisen varierer mest, på 200 meter i luftlinje. Mm. Hvis du tenker deg, når du kommer inn på Filipstad, akkurat der du har Aker Brygge på venstre, ikke sant? Første liksom, bolettbrygge, og den, der har du en meterpris på liksom 100-110 000 i snitt. Og for hvert bygg du går utover, så er det en race på en 10-15-20 000 meter. Så når du kommer helt ut på der hvor Nordtveit kjøpte nå, helt ytterst der hvor jeg sitter, så er det liksom 210 000 meter. Da. Men hvordan er det, står det i forhold til Søringa, og er ikke også Bjørvika også blitt sånn der opp og hedder der? Liksom, altså, men er det ikke... De klarer ikke. Men hva er det som skiller det da? For det er jo eldre kåker på Kjølmen da. Altså det eldste er jo 2008, ja. Ikke sant? Det er faktisk en ganske fet story. Det blir opppussingsobjekter på 20-årene. Ja, men det er jo litt det. Ja, er det altså 13 år gammelt bad og sånn, det ser jo ikke grisefresht ut. Men for å ta svaret kjapt på spørsmålet ditt, så er jo Søringa spesielt, de sliter i hvert fall sånn på majoritetsboligene å komme noe særlig over 120-30 000 meter. Og det samme med Barcode, der kommer det nesten ikke over 115. Og det er fordi at det er ganske, altså, det er ganske noisy, og det er en del sånne ting. Og så er liksom arkitekturen og sånn på 20-årene, det er jo vesentlig mye bedre. Altså, det var en arkitektkonkurranse. Alle de store var å pitche av på hvert sitt bygg. Det er en grunn til at, skal ikke si navnet hans, men grunnleggeren av hele selskapet som bygde Søringa, han bor jo på 20-årene. Han bor jo i det bygget jeg sitter i. Hva heter han igjen da? Vi har snakket om arkitekt. Vi skal jo ikke si det, men det er jo Urbanium-sjefen, Pai, ikke sant? Han bor jo... Du besøker. Nei, han bor ikke. Men jeg har bodd i Barcode selv i et par år. Har du det? Ja, ja. Jeg bodde i Dronningen Femiaskatte. Og det er jævlig noisy. Det er kult, og det er fint, og du har liksom alt utenfor døra og sentralt som fyr og alt det der. Men... det er jævlig brokket, altså. Jeg bodde i 5. etasje. Før det var så masse utbygging, så var det liksom flott utsikt og sånn, men bussene og motorsykler tømmes klokka 3 om natta, ikke sant? Gjennom hele en gata, så du kan ikke somme vinduet opp. Det er støyet, altså. Og det er jo 20-årene, ikke sant? Du er på landet midt i byen. Det er bilfritt, ikke sant? Ja.